Dette er Oslo fengsel. Norges største fengsel med plass til nesten 400 innsatte. Her sitter alt fra drapsmenn til sykkeltyver. Fra 4 ukers varetekt til dommer på mange år. Det er slike gutter Norge vil ha. Du kan ikke vente 3 timer for å gå på do. Jeg ser på meg selv som en snill raner, da. Altså, jeg er domfelt 8 ganger. Det er ikke mye det, for å si sånn. Inn hit kommer det 2 damer. Charlotte, som skal lære seg å synge, og Helene, som skal lære seg å samarbeide. Ikke bare tippen, Tone. Hør etter! Han var ræva, han var kjedelig. Det. Han tar drit i hele det forbanna koret. Om 10 uker så skal vi ha en svær konsert i Luftegården. For alle.